Sansene, Vebjørn. Nå har det 800 meter på gang med en kar som gjorde fantastiske 1.40,91. Satte verdensrekord solo her på denne stadion når han ble olympisk mester for 3 år siden. Han møter Nigel Amos, som ble nummer 2 den gangen, og som etter det har slått Rodisha 5 ganger av 5 mulige ganger. Så vi får se Rodisha om han begynner å nærme seg 2012-formen snart. Ja, da tok han en viss olympisk rekord også den gangen på 3 år siden. Ja, det var 1.42,58 Weberen. 96 som ble slått av Rodisha. Det kanskje det råeste løpet jeg har sett noensinne. Rodisha leverte ensom I front. En Nigel Amos, som fortsatt har sin personrekord fra samme løpet. Han har altså hatt taket på Rodisha etter det, men tapte mot Toka I et meget raskt løp I Monaco nylig. Her står Boris Berian, som har gått fra 1.48,89 I fjor som personrekord til 1.43,34. En helt utrolig framgang. Han har sluttet I deltidsjobben på McDonald's og satser på dette for fullt nå. Så har vi Boss bak der, fått på seg fotballshortsen. Han løper jo I fotballdrakt I Paris I fjor. Prøver seg igjen her. Ja, Boss veldig fotballinteressert da, og stille av og til til start I fotballdrakt. Det artig det. Se for meg at den shortsen der helt optimal, men han har nå valgt det sånn. Du pleier å kjøre tights, Rodal. Og så vi I gang. Og det kompisen til Rodisha, Sami Tangui, hans faste hare som skal dra her på 49,5. På den første runden så vi litt spent på taktikken til Rodisha. Ja, for Rodisha sa I forkant her at han var litt usikker på om han skulle gjøre det på sin vanlige måte med å gå I front bak treningskompis Tangui og kjøre løp I front. Han jo klar over da at konkurrenten har kontroll på farten hans, så her velger David Rodishan litt annen taktikk. Det Berian som går fra start den gangen her. Ja, Berian som I treningsgruppen til Brenda Martinez, som løper 800 meter for kvinner tidligere her. Han går veldig offensivt, har løpt på seg masse selvtillit de siste ukene. Tangui går veldig tøft, og Rodisha han roer kraftig ned, egentlig. 50,09, og det betyr at Rodisha han passerer på 51,3. Ja, Berian offensiv. Berian født I Colorado på høy høyde, født og oppvokst I høyt klima, altså. Det Rodisha også. Ja, han har sprengt seg noen ganger I et forsøk på å ta mann Amos herfra, men nå løper han jevnt hele veien. Amos ligger rett bak han. Så følger Sovinski og Boss I fotballshortsen. Han på vei fram også, han. Amos har jo hatt en supersterk finish I sine toppløp I år. Sovinski, som var så bra I det amerikanske mesterskapet, at han ble nummer 2 der, kommer også, kommer Keshot rundt hele gjengen her, men nå kliner Rodisha til, har spart på kruttet, men Amos I kjent stil opp og forbi, og så selger han seg dyrt, Rodisha, men han klarer ikke, det blir motsatt rekkefølge av OL her, det blir Amos foran Rodisha, det blir en prestigeduell, ingen god tid, men her hadde Rodisha virkelig lyst til å slå Amos for første gang siden 2012. Men det gikk ikke. Nei, Amos lynrask da. Har fersk personlig rekord på 200 meter på 21,34. Han har pers på 400 meter på 45,5 cirka. Jeg vet det finnes noe tall på enda bedre sprintresultat på Amos, men ut dem offisielle. De offisielle tallene 45,56 på 400 og 21,34 på 200. Det enorme fartsressurser til 800 meter velløpere av hver, og Amos viser her hvorfor han renka som nummer 1 I verden på distansen. Rodisha, vi ser det her, han ikke like rapp I steget sitt, han står litt I hvert steg, han litt statisk, det betyr at han ikke så føler ikke seg så lett og eksplosiv som han har gjort på sitt aller beste, selv om det mye kraft hos Rodisha, så er det litt lite trøkk.
Og det nok til at Amos akkurat klarer å hente hjem seieren I dag også. Kishot følte de to enerne ganske bra. Europamester han blir tre på 1.44,85. Mark English nummer fire. Rodishas tid for øvrig 1.44,67. Men han var uvanlig tålmodig I dag, Rodisha. Ja, og Rodisha sier det at han strever med å få gjort all trening han ønsker. Han har hatt en relativt alvorlig kneskade, og det sånn at han må fortsatt stå over en del trening, kutte en del treninger før de ferdige, fordi at han risikerer at skaden I kneet skal forverre seg, og derfor så føler han seg ikke like sterk på oppløpssiden som han vanligvis gjør, eller som han gjør når han I absolutt toppform. Vi får håpe han kommer seg gjennom det kenianske VM-uttaket da, neste helg. Han var jo ikke med I VM I 2013, grunnet denne skaden. Og han kommer altså til å komme til VM med sannsynligvis verdens åttende beste tid, bare Rodisha denne gangen. Men fotballshortsen, den var god nok for 1.45,73. Det bare å ta på seg antrekket man har I hylla og gjøre et forsøk på det. Ja, det ikke like.